tre nordmenn har muligheten til å ta sesongens første verdenscupseier for Norge. Kjapt ute igjen, selvfølgelig Johannes Østfold Kleibo. Det er en voldsom start, gjør som Stina Nilsson og tar teten ganske lett foran Hakola. Ja, det er slik han har vært på samlinger i sommer også. Har et startgir som ingen andre har. De henger rett og slett ikke med. Skal han gå rett og slett fra første meter? Ja, voldsom sving han går der. Det er en av hans styrker. Ja, får med seg hever en tydelig fart. Man vet jo aldri med han. Han stakk jo tidlig i finalen på Beitostølen. Skal han gå enda tidligere nå? Skal han gå fra første meter? Ja, det er mulig nå. Nå er det ikke snø i luft. Da, så det er for første gang mulighet å stikke fra start hele veien her, og luken er blitt ganske så stor, men det er en risiko i dette. Ja, han kan jo selvfølgelig gå litt for tidlig og gå seg plass, men det er langt fram til Kleibo. Det er en halv evighet, i hvert fall til sprint å være. Ja, det er helt eventyrlig det han viser her. Ja, det er en fantastisk taktikk han går. Han går altså fra første meter og nærmest utklasser verdenseliten her. Men holder han hele veien opp, det blir tøft. Han er litt mer stiv nå. Han er litt mer stiv enn han er til vanlig. Han jobber. Har forbedret kanskje utholdenhet inntil denne sesongen. Det er et skremmeskudd av en annen verden. Her har vi storfavoritten foran OL-sprinten. Han peker seg ut allerede. Og Golberg kan sørge for dobbelt norsk her. Ja, det blir dobbelt norsk. Det blir en fantastisk norsk dag med Kleibo. Han er en evighet foran resten i sprint akkurat nå. For et løp! Han stakk tidlig på Beitostølen forrige helg, men her stikker han rett. Fra stadion og opp til toppen, så er det med denne særegne løpende diagonalstilen, hvor han løfter baksidene mer enn de andre. Får en fin pendel gjennom det. Ja, tråkker ikke fullt her, Johannes. Han bare går og kontrollerer. Ja, Emil Jønsson følger ganske greit. Harvey bak der, Tyskland er fint med, og Polen. Vi mør utover denne finalen. Vi har ikke noe svare med bak der noen i det hele tatt så langt. Sjekk her da, dette er det nye skifantomet fra Trøndelag. Fantastisk, det er Harvey som er sterkest av løperne bak. Emil Jønsson klarer ikke dette, og det blir ganske mange meter. Ja, Alex Harvey. Gir til denne finalen. Han er vassere enn Bolsjunov i bakken nå. Øker noen meter i kjent stil. Skal han få den avgjørende luken? De henger på, de henger på. Ja da, det bør bli mer enn 2-3 meter for å være på trygg grunn. Men han har lagt et godt grunnlag, Kleibo, for å forsvare fjorårsseieren her. Ja, han får nesten 10 meter. Han får den luken han skal kunne forsvare. Men spesielt Bransdal, se, er pigg på dette oppløpet. Og ikke glem Bolsjunov i stak. På sluttet. Nei, han kom fint gjennom den svingen. Han har større fart ut der. Skal han klare å forsvare seg nå? Bolsjunov kommer voldsomt på. Det er Kleibo mot Bolsjunov. Russland mot Norge. Og så ser han roter det bort. Kleibo har roter. Og så sprint, men er enda bedre her. Ja, det var en ren treningsøkt for han. Ja, se her nå. Se på mannen i tet her nå. Titter der, er det ingen. Og så stopper han opp og kaster bort seieren. Det er... Der er faktisk en brøler. Det var ikke visst svakhet i det hele tatt. Får det BC Kleibo ut som den sterkeste her. Er han med på toppen, så er mye gjort for Johannes Høsflot Kleibo. Kleibers gikk ifra i klassisk på sprinten. Opp denne bakken fra nettopp Bolsjunov. Og så kaster han brillene. Han kaster ikke lua, men brillene. Han, Kleibo tok Bolsjunov her på stafetten. Det er verre nå. Det er verre nå. Han prøver ikke å gå forbi. Han holder seg bak. Han er så tett på som han kan få blitt. Men han slipper ikke, og det er det viktigste. Pass på Iversen. Han gir ikke en centimeter her, Kleibo. Iversen har en sugende spurt på denne type oppløp. Men orker han å ta fra spurten, Kleibo, nå på slutten av en femmil. Det har vi aldri sett før. Og Iversen har rett og slett litt for dårlig glidehøyre. Og smetter han forbi på innsiden. Nei, Bolsjunov er smart. Stenger den døra der, men spurten til Kleibo skal være raskere. Da kommer han på utsiden, så stenges han av.